President, la meg først begynne med å takke for et godt samarbeid i komiteen som vi alltid har i behandlingen av alle mulige saker, men som vi også har hatt i denne saken. Så er det slik at det er ingen tvil om at vi står overfor en global klimakrise. Det har også flertallspartier, regjeringspartiene og Arbeiderpartiet og Senterpartiet skrevet i merknad. Sist gang vi behandlet en lignende sak, president, og denne saken ligner i det store og hele på et representantforslag fra Miljøpartiet De Grønne som vi behandlet før sommeren. Dersom Stortinget vedtar at det er en krisesituasjon eller en nødsituasjon på den måten som man ønsker her, så er det et svært dramatisk skritt for et parlament å ta. Normalt så vil man i slike tilfeller tale om en tidsavgrenset krise som innebærer umiddelbar fare for liv og helse, for eksempel en naturkatastrofe eller en krigssituasjon. Og da er det nærliggende å tenke på situasjoner som er beskrevet i lov om særlige rådgjerder under krig, krigsfare og lignende forhold, beredskapsloven, der regjeringen som følge av nødsituasjonen kan ta i bruk særlige fullmakter og fatte avgjørelser som normalt tilligger Stortinget, for eksempel å fatte bestemmelser av lovgivningsmessig innhold. Vi som sitter i regjeringspartiene, og jeg antar da også andre partier som ikke kommer til å stemme for dette forslaget, er ikke villige til at Stortinget skal fratas fullmakter. Vi trenger et resolutt storting i kampen mot klimaendringene. Vi trenger et storting som samarbeider, vi trenger et storting som vedtar tiltak for at vi skal løse klimaproblemene. Så vi ønsker ikke å frata Stortinget fullmakter, som er konsekvensen av et slikt forslag. Men så er vi enige i at det er en global klimakrise, og derfor så gjentar vi også det i merknadene i denne saken som vi behandler nå. Vi viser til de merknadene vi hadde i den forrige saken som vi behandlet om dette. Så er det noen andre forslag her, blant annet realistisk og forpliktende plan for innenlands kutt av klimagassutslipp med 60% innen 2030. Altså, regjeringen har allerede overoppfylt det målet som vi er enige med EU om. Vi sier i Granavolden 45% kutt minst innen 2030. Og nå kommer altså en helhetlig klimapolitikk for alle sektorer i Norge. Det er noe nytt i norsk klimapolitikk, og det er det arbeidet som heter Klimakur 2030, nettopp for at vi skal klare å nå klimamålet for 2030. Også noe nytt i norsk klimapolitikk er at Norge kan få sanksjoner mot seg hvis vi ikke når klimamålene. Det er også historisk i norsk og internasjonal klimapolitisk sammenheng.